Là, on YouTube. Mais c'est pas ça, non. Et là, comme on est absurde, hein? Le trou d'absurde très. C'est que j'étais à le faire. Of Minecraft Adventure. Yeah. Og som dere ser, så er jeg som jeg bygde sist. Det er The Storage Room. Lageret under huset. Ser ikke sånn ut, men det er det. Denne episoden her, mens det begynner å bli dag, så kan jeg fortelle litt hva som skjer da. Jeg har ikke lagt ut noen videoer nå i det siste, for jeg har vært ganske opptatt av. Skal begynne jobb i morgen, første dag som lærer. Jeg tror det kommer til å bli awesome. Gleder meg sinnssykt da. Og jeg tror det kommer til å bli skikkelig kos. Jeg kommer til å legge ut videoer så ofte jeg kan. Ja, jeg kommer kanskje til å bli litt opptatt, men jeg skal klare å legge ut noen videoer da. For dette begynner å ligne på noe, syns jeg da, i hvert fall. Syns det begynner å bli ganske kjekt. Og ja, jeg tror dette kommer til å fungere, jeg. Men som dere helt sikkert ser, så bruker ikke jeg texturepacken denne gangen. Siden den nye versjonen av Minecraft 1,3,1 har kommet ut. Well, mye ting er det. Mye nytt. Mye kjekke ting. Kommer til å bli ganske awesome. Jeg har ikke lagt meg til sånn som dere helt sikkert ser her. Nye options. Alt mulig. Kommer til å bli helt nytt for meg. Jeg må bli vant med dette greiene her. Men først av alt så må jeg få til texturepacken nå. Jeg har sånn at det blir den samme som jeg brukte i begynnelsen. Det synes jeg blir den beste for Minecraft Adventure. Så jeg tror det kommer til å bli ganske kult, jeg. Denne episoden kommer kanskje ikke til å bli sånn veldig lang. Jeg kommer bare til å snakke, finne noen ressurser og sånn som det, da. Det er ganske seint, og jeg bør legge meg. Skal våkne opp klokken 5-30 morgen tidlig. Eller nå mandag, da. Jeg vet ikke hvor lang tid det tar å legge dette ut. Jeg gjør dette nå klokken 10 om kvelden, så det er ganske seint. Drittrøtt. Må sove nå snart, så det kommer kanskje ikke til å bli så lang. Men jeg kan si kanskje litt hva som har skjedd da i det siste siden jeg har vært så opptatt. Jeg har vært mye ute og hentet utstyr som skaper jobben, og siden mine venner og kjæresten min skal på skole, så har jeg vært med de før de blir ganske opptatt med skole, som begynner nå om 2 uker. Så nei, jeg tror det kommer til å bli ganske kjekt, jeg. Og jeg gleder meg virkelig. Dette er jo noe jeg gleder meg til dritlenge. Så nei, det kommer til å bli ganske kos, syns jeg. Kjempekos, sånn som jeg sier. Men jeg kan jo si hva jeg kanskje har tenkt å gjøre neste gang, da. Som jeg sa forrige episode, jeg forsøkte å forbedre nett. Det viser seg at det kan bli noen komplikasjoner med det, men vi skal prøve så godt vi kan å gjøre dette bedre og gjøre ting raskere. Jeg har ikke fått til å gjøre noen COD-episoder, men jeg har kanskje funnet en løsning på det. Så det kan hende det kommer ut noe, i hvert fall delvis. Så nei, jeg skal prøve det beste av alt. Legge ut flere og flere videoer, sånn at dere har noe å se på. At det ikke er helt tom kanal. Jeg har kanskje tenkt å lage informasjonssider. Kanskje Facebook eller et eller annet sånt. Lage en side der. Der jeg forteller forskjellige ting. Legge ut nye videoer. Og nei. Bare sånn at dere folk vet når ting kommer ut, da. Eller når jeg er opptatt, sånn at det ikke plutselig kommer en dag og gått for lenge, ingen videoer har kommet ut. Så vet dere i hvert fall hva det skyldes, da. Ja, manglet en. Men jeg tror det kommer til å bli ganske bra. Jeg kommer til å sette meg inn i dette her, gjøre det best mulig. Jeg ikke helt kommet inn i det redigeringsprogrammet sånn at det skal bli bra redigert, men sånn er det i begynnelsen, og håper dere godtar det, da.
Ja, det var vel Jeg vet ikke hvor høyt det er for dere, men det var høyt nok for meg. Ah, shit. Ja. Ja, greit. Lager en liten vei her. Så vi kan gå. Ja, funker det? Ikke det? Jo da. Nei, altså. Som sagt, denne kommer ikke til å være så lang. Kommer sikkert bare gjøre det enkelt nå denne gangen, siden jeg skal legge meg jobb i morgen. Men det jeg skal prøve på, er å kanskje lage en ny video de snarste dagene, da. For synes det faktisk faktisk, ja, selvfølgelig, siden jeg gjør dette. Det er utrolig gøy å gjøre dette her. I hvert fall når folk begynner å like og kommentere og sånn. Det gjør jo det ekstra gøy for meg. Så det jeg tenker å kanskje gjøre neste episode, da, siden jeg ikke kan gjøre det så langt, så kommer jeg til å vise begynnelsen og slutten, da. For jeg tenker å lage en bro over her eller noe sånt. Sånn at jeg kommer meg bort der uten å hoppe ned i sjøen. Det synes jeg er ganske kjedelig. Så vent, vent, vent. Jøss. Ja, kommer til å gjøre begynnelsen og slutten på han. Så kommer til å kanskje vise noen bilder underveis, sånn at dere får se hva jeg gjør, eller sånne små klipp, da. Sånn at ikke dere tror at det er cheater eller samme ressursen og sånn som det. Det jeg kommer til å gjøre før neste video, det er å samle noen ressurser, samle ved. Dere kommer sikkert å si at det mangler noe ved rundt her, eller noe fjell er vekk, fortrengt stein òg. Sånn som det. Men det jeg kommer til å gjøre med dette, jeg kommer ikke til å cheate, jeg kommer til å gjøre alt, finne alt sjøl, gjøre alt sånn som det. For å gjøre det best mulig, for å bli mest sånn survival, da. Sånn at jeg skal se at jeg gjør ting for meg sjøl, og ikke ærefullt av ting. Jeg har ikke noen mods eller noen i, siden jeg oppdaterte spillet for en time siden. Så alle mods og texturepackene er vekke. Men det kommer til å komme tilbake, da. Men jeg kommer ikke til å cheate eller noe. Tror det kommer til å bli ganske bra. Så nei, jeg tror dette kommer til å bli ganske greit. Jeg synes hva skal jeg si? Jeg tror det kommer til å bli ganske greit, jeg. Tror vi kommer til å ha alle sammen med, lage et godt samfunn, da. At alle ikke går inn og haters, liksom. Haters gonna always hate, sånn som du sier. Så nei, vi lager et godt samfunn. Alle folk ser glad, liksom. Kommenter hvis det er noe jeg må forbedre, et eller annet. Men ikke kom sånn jævla stygg video, liksom. Sånn som det driter jeg i. Jeg vil nesten ikke godta det, for jeg hater når folk er sånn. Jeg har til og med sagt det på andre sine kommentarer, sagt igjen at det sånn skal ikke være. Så folk sier kanskje at jeg er teit eller idiot siden jeg er sånn, men jeg synes fair skal være fair. Det er vanskelig, det tar tid å lage video. Så at folk skal bare plutselig hate en video fordi en video er kanskje litt dårligere kvalitet eller et eller annet, det blir bare feil. Folk gjør så godt de kan og gjør det best mulig for at seerne skal ha det greit. Og nei, sånn skal ikke det være. Men jeg ser at nå må jeg nesten avslutte, sånn at det ikke tar hele natten å legge dette ut. Så nei, dette var episode 3. Så nei, like, subscribe, legg som favoritt, share med andre, sånn at andre folk ser dette her. Så blir jeg meget takknemlig. Kommer til å bli ganske fett, alt dette. Og så må jeg bare si, vi snakkes, folkens.